Når vi tenker på svette, tenker vi oftest på mennesker. Men visste du at mange dyr også har utviklet metoder for å regulere kroppstemperaturen? For eksempel har hunder svettekjertler i potene og avkjøler seg ved å puste raskere. Hester svetter rikelig for å håndtere varmen fra fysisk aktivitet. Elefanter bruker sine store ører til å kjøle seg ned og sprute vann eller gjørme over seg selv. Mens fugler bruker respiratorisk fordampning gjennom pusten for å regulere temperaturen. Disse tilpasningene viser dyrenes unike evner til å takle varme og understreker det mangfoldige og tilpasningsdyktige dyrelivet på vår planet.